Det ser ut som en veldig kul skole å gå på. Det ser ut som det er et veldig kreativt miljø på skolen. Det er egentlig litt inspirert. Hvis jeg kommer inn her, så kommer jeg til å si ja med en gang. Det er det jeg har mest lyst til. Jeg valgte å studere på NTH fordi jeg hadde hørt mye positivt om studentmiljøet. Og så fant jeg e-business-linja her, som inneholdt mye jeg syntes var spennende. Og da var det et naturlig valg for meg. Hvis du har interesse for IT, så er det absolutt en skole å satse på. NTH er en veldig god skole, for der får du en bachelorgrad i IT, med en spesialisering innen et fagfelt du selv syns er spennende. Jeg tror det NTH legger mest vekt på er interessen, ikke kunnskapen. For kunnskapen får du her. I første klasse så har jo alle studentene uansett linje i samme fagene, så du trenger ikke å kunne noen ting når du begynner her. Du får alt matet inn fra første dag. Vi har holdt på med IT-utdanning i 50 år. Vi sørger for hele tiden å lage nye studietilbud, og sørger for også at det utdanningstilbudet vi har er i takt og kanskje også i forkant av utviklingen ellers i samfunnet. Det forventes at dere, når dere kommer ut fra NTH, at dere faktisk kan noe om agile metoder. Og det skal vi da sørge for. Vi betaler en semesteravgift, men til gjengjeld så får jeg mest sannsynlig en jobb jeg trives i. Og det er verdt det studielånet jeg er nødt til å ta opp for å gå her. Det er vår forpliktelse overfor studentene at de føler at de faktisk får tilbake det de investerer i studiepenger. Og den beste måten vi kan gjøre det på er at det studentene lærer hos oss er relevant, nyttig, at de faktisk får jobb. Vi har jo ansatt flere NTH-studenter i Finn, og det som er positivt her er jo at skolen har et godt samarbeid med næringslivet fra tidlig. Evry er jo Norges største IT-selskap og rekrutterer mange studenter fra NTH. Nivået på NTH-studentene er jo veldig høyt. De har veldig praktisk relevant erfaring. Siste semester så er studentene våre ute i bedrifter og lager IT-løsninger. Vi har akkurat den kompetansen som er etterspurt nå om dagen. Vi har prøvd å ansette folk i de rollene som de følger nå, og det har vært vanskelig. De har en god fremtid i møte på arbeidsmarkedet. Altså. Det er et veldig godt miljø på NTH. Vi er en liten skole. Vi er den eneste rene IT-høyskolen i Norge, og det skaper veldig inkluderende studentmiljø, fordi du finner alltid noen andre som har de samme interessene som deg selv. Her rendyrker vi da teknologiinteressen som både vi ansatte og studenter har i fellesskap. Man får en følelse av at skolen vil at du skal komme langt den også. Det er en veldig fin skole å gå på, og flere som burde vite om den.